Svart! Gul! Svart! Gul! Tøffere! Hare! Tøffere! Hare! Vi er! Grizzlies! Vi er! Grizzlies! Vi er! Grizzlies! 3, 2, 1! Grizzlies! Lacrosse er en ballidrett som stammer fra indianere i USA. I stedet for å krige brukte stammene lacrosse for å avgjøre feider. Og rundt 2006 kom idretten til Norge. Da var det Handelsskolen i Bergen som startet opp. Det startet opp etter at de hadde sett filmen American Pie. Og så syntes de at det her så veldig rart ut og samtidig litt morsomt. Og så tok de kontakt med noen i USA, og så fikk de sendt over noe personell og noe utstyr. Og så startet de å spille lacrosse. Herlig! Helt riktig, Finske! Nydelig! Go! En som har fått sansen for lacrosse er Steffen Bakke. Han har spilt i 1,5 år og merker den økende interessen for sporten. Det er helt tydelig at lacrosse er blitt en idrett som er blitt populær blant studentene, som veldig mange ønsker å drive med. Så det er helt klart en kjempestor vekst for lacrosse i Norge, helt klart. Ned! Venstre! Grizzlies kjører hard trening, for i helga er det turnering i Kristiansand. Og det er visse ting en må ha fokus på. Jeg ønsker å ha fokus på det rent spillemessige, og til at all grunnteknikk og alt annet sitter. Og da er for min del det å trene masse wallball, kaste mye på veggen, kaste med kamerater, prate mye sammen, at vi alle er sikre på at vi har en felles målsetning for kampene som kommer. Ja, vi kjører litt til.